If you want to do the revenge. Helt ny video her på min kanal, så I dag det faktisk en ny vlogg, fordi jeg har ikke vlogget siden Vlogmas, og da tenkte jeg, det på tide å vlogge litt, og jeg har ikke fått prøvd å vlogge med mitt nye GoPro-kamera, som dere sikkert ser at det litt sånn rart fokus, eller rart bilde da, fordi det et GoPro-kamera jeg vlogger med. Og det fordi jeg skal faktisk på Kvitfjell etterpå. Jeg skal på hytta til Isabel og faren hennes, altså jeg og pappa skal på dens hytte. Vi skal være der fra fredag, som I dag den 23. mars, til mandag. Og da skal vi bare kose oss og stå på slalom og sånne ting. Og da tenkte jeg at vi kunne vlogge morgendagen når jeg og Isabel skal ut I bakken og stå på slalom og bare... Ha det gøy, ikke sant? Og siden jeg har GoPro-kamera, så kan jeg feste det på hjelmen min og filme noen sånne kule videoer I slalombakken og sånt da. Så da kan vi jo egentlig bare sette I gang denne videoen. Enjoy! Stått opp, og nå skal jeg bare dusje og ta på meg sånn skitøy og sånt, og så skal vi spise frokost, og så skal vi stå på slalom. Vi gått ut, og vi skal gå på tur med Millie og sånn, før vi står på slalom, ikke sant? Ja. Så vi skal ta på oss hjelm og ski og sånt etterpå, da. Da! Jeg skal ta på meg slalomstøvler. Nå skal jeg ta på meg hjelmen. Og så blir jeg festet dere opp på hjelmen, da. Ned og kjøpe sånn heiskort til meg, fordi jeg har ikke det, men hun har årskort siden hun har hytta her. Men uansett, nå sitter dere på hjelmen min, som dere sikkert har sett. Og ja, vi kan egentlig bare ta på hjelmene og kjøre, ja! Can't you see that I am calling, honey? All I ever wanted was your love. Can't you see that I am drifting slowly? I just needed something I could hold. Can't you see I'm trying? All I hear is silence. Hi, YouTube. Men kameraet har sykt
dårlig batteri akkurat nå, at ja, det veldig lavt. Men vi får lade det litt senere, og så ser vi hva som skjer. Ja. Jo. Can't you see I'm trying? Tyrihans, som er en kafé, og det skal vi etterpå. Men først skal vi kjøre på noen sånne dumper ved fjellheisen. Så ja, bli med! Darling, darling, turn the lights back on now. Watching as the credits all roll down, and crying, you know we're playing to a full house. Nå har vi kjørt inn på Tyrihans, der den, så vi skal bare kjøpe oss noe mat nå. Ja. Our debut was a masterpiece, but in the end for you and me on this show, it can't go on. Nå er vi på Tyrian, så vi har bestilt pannekaker alle sammen. Ja. Nå har vi spist opp, og nå skal vi bare ta på oss og stå mer på slala. Sånn, da har vi kommet oss ut, og vi sitter i heisen. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause. Oh, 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 oh. And wave out to the crowd and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. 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 Med GoPro-kamera igjen, fordi de har ladet seg ferdig. Og jeg og Isabel har gått ut litt nå, fordi det er så sykt fint vær, og klokka er nå sånn 5:45 eller noe. Så vi tenkte bare å være litt ute, og bare ha det gøy. Ja, hei. Så vi skal bare være ute i snøen, og kanskje ake litt og sånt. Så ja. Ha ha ha!
rydda og tatt på oss kosetøy, og nå skal vi egentlig bare se på film og spise godteri. Så vi tenker å avslutte bloggen nå. Håper virkelig at du likte denne videoen, og hvis du likte denne videoen, så er det bare å legge inn en stor tommel opp. Og abonnere på hennes kanal. Ja, husk å trykke på den knappen der, for da hadde jeg blitt veldig, veldig, veldig glad, og du er hjertelig velkommen til å abonnere. Da kan vi egentlig bare si ha det. 1, 2, 3, ha det bra!